griper nok en gang konvolutten, den magiske, for andre gang i aften. Kommer til å gå radio utover her nå. Og popkategorien 1992, er det vel, selv om vi er i 93, er altså vunnet av Bel Canto. På vegne av Bel Canto. Gjenta den. På vegne av Bel Canto. Ja. Tusen takk. Bare hyggelig. Gratulerer. Hils. Hils. Ja.